sammen. Jeg heter Kjersti Røsvik. Vi skal treffes til uka. Jeg skal ha flere forelesninger med dere. Både tirsdag, torsdag og tirsdag igjen. Jeg gleder meg. Temaet jeg skal snakke om barndom, før og nå. For å sette dere i gang og tenke på barndom, så begynte jeg selv å tenke at jeg ville lage en liten video og fortelle dere hvordan min barndom var. Noe av det jeg husker veldig godt var at jeg som ble født på 1966 og vokste opp på 60-70-tallet, var at jeg lekte med noen inneleker som var veldig typisk for den tiden. Jeg hadde Barbie-dokke. Det brukte jeg mange timer på. Jeg brukte også mange timer på å leke med papirdukker. Jeg tegnet til og med papirdukker selv og lagde klær til dem. Sammen med andre så drev jeg og samlet på servietter. Oppi denne esken her så har jeg silkeservietter, juleservietter, pynteservietter, og vi drev å bytte med hverandre. Jeg samlet også på frimerker, og det også drev å bytte med hverandre. Av uteleker så kappa vi land. Vi lekte indianer og cowboy. Jeg elsket å være monstrole. Jeg fikk hver uke bladet sølvpilen. Noe jeg koste meg mye med, og det med cowboy og indianer var veldig ofte en lek barn lekte den gangen. Jeg vokste opp i et typisk rekkehus på Klyve. Mor var hjemme, far jobbet ute. Jeg kan huske at pappa kom hjem med en ny boble. Da hadde han sittet og ventet på bil hjemme og måtte dra til Tyskland selv for å få tak i en bil. Han var en kamerat, så han kom hjem med en sort. Han jobbet på Marva kjeksfabrikk i Porsgrunn, og mamma var altså hjemme helt frem til jeg var 9 år gammel. Så hun var en hjemmeværende mamma uten noe særlig utdannelse. Dette var min barndom. Tenk over hvordan deres barndom har vært. Vi ses til uka, da skal dere få vite mer om hvordan barndommen var, helt fra antikken til i dag. Ha det!